Jeg ville gjerne sylte hele mannfolk heiter, legge dem på glass, bevare dem for ettertida. Legge menn i gelé, legge dem i lake, petroleum, hva som helst. Gjerne fryse dem ned. For nå ser det ut som det ekte mannfolket forsvinner i all mjukheten. Han som ikke er for mjuk, men ikke for stiv heller. Jeg vil gjerne, så gjerne, sette mannen på museum. Der under står det på et skilt. Her har dere den siste mann. Bevar meg, om du kan.